Hei, hei. Mitt navn Erik, og jeg skal arrangere NM I Warhammer Fantasy. Jeg driver som arrangementsansvarlig I spillforeningen 2D6, som mange av dere sikkert har hørt om. Det vil si da at jeg har en finger med I spillet I alle av 2D6 sine arrangementer, og I tillegg til det så arrangerte jeg også NM I fjor. Antall spillere I fjor var 72, og fjorårets vinner heter Asbjørn Villersrud, som da spilte Demons of Chaos. På andreplass kom Tor Erling Vassrusten med Ogre Kingdoms, og tredjeplassen var Martin André Røme med Lizardmen. Vi håper jo på å få så mange som vi får plass til. Minst tangering må vi jo få til. Helt opp til 80-90 spillere kunne jeg godt tenkt meg av. Både nye og gamle spillere selvfølgelig hjertelig velkommen. Kompakka, som jeg skal komme tilbake til litt senere, laget med tanke på at inngangsterskelen lav. Regelpakka veldig enkel og grei, og den ligger veldig nært opp til regelboka, slik som vi I utgangspunktet har lært den. Vi spiller 2000 poeng. Tre av bøkene, det Tomb Kings, Wood Elves og Beastmen, får 300 ekstra poeng på den summen, så de har 2300 poeng. Vi bruker Battleline-scenarioet gjennom alle fem slagene. Tre slag på lørdag, to på søndag. I tillegg til det så har vi en cap på antall terninger I magifasen, så det blir maks 12. Og vi har tillatt special characters, men det en viss risiko med å ta dem med, for de verdt 200 ekstra victory points. Så hvis en special character generalen din, så han da verdt totalt 300 victory points I tillegg til summen. Dette veldig lett på komp, og som jeg nevnte tidligere, så tanken bak det at det skal være en lav inngangsterskel, slik at nybegynnere og gamle rever som har vært ute av spillet en stund, med enkelhet kan lage seg en liste, bare med regelboka, og komme og spille. Når det gjelder terreng, så kommer vi til å bruke kart I år. Det kommer til å være kart I regelpakka, som dere vil få I hefteformat på lørdagsmorgen når dere registrerer dere. Og der vil det stå forklart hvordan hvert slag skal se ut. Så et kart for slag 1, et for slag 2 og så videre. I tillegg så bruker vi et alternativt line of sight system. Vi bruker ikke true line of sights fra regelboka. Vi bruker simple line of sights som vi da adoptert fra ETC. Og grunnen til det at det passer bedre inn med turneringsterrenget vårt. Det veldig enkelt og greit å lære seg, og det går rett og slett kun ut på at alle hills, impossibles og bygninger blokkerer line of sight fullstendig. Uansett, de evig høye, og alt resten av terreng og figurer gir cover. Vi har mye planlagt for NM I år, og det kommer til å bli vanvittig gøy. Så hjertelig velkommen skal dere være.